Ja, da vil vi ønske dere velkommen hit til Dal Vestre i Romedal. Dette er en grønnsakgård, og jeg heter Inge Brøndbo. Og jeg heter Edvard Dahl, og jeg er gardbrukeren. Og du dyrker? Ja, huekål og blomkål. Huekål til konsum, og blomkål til fabrikk. Og korn da, på resten. Og jeg dyrker alt mulig annet rart. Alle små grønnsakene. Og frukt og bær. Huekålåkeren her, den ble sådd i drivhuset i vår. Sånn slutten av mars. Og så ble den planta ut. Den hadde vært i sånn, litt av småplante da, i begynnelsen av mai. Så i 5-6 uker var den i drivhuset, og så har den nå begynt å bli så stor at den skal høstes. Så her er det da 130 000 kålplanter som skal høstes utover høsten. Skal vi da prøve å høste igjen? Da er det bare 129.998. Skal du prøve igjen? Er det bra at det er et par blad ekstra? Ja, der er den klar til å lagres, og det selges. Få se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvor mange erter kan det være i denne? Jo. Ja. Kan vi dra opp igjen? Ja, dra opp igjen her. Her er det stor. Oi! Grønnkål, ja. Og hva slags farge har den der? Rød. Den er rød. Den er egentlig lilla. Er den. Lilla. Og den her heter? Svartkål. Ja, er den svart? Grønnkål er grønnkål. Ja. Det er han i familie. Og så er det en som heter? Ruslekål. Ja, det heter rublekål. Mistekål. Savoykål heter det. Det her har vi hatt igjen. Ja, der. Og da unga mine var små, så kalte de den juletrekål. Hvorfor tror dere det? For det ligner på et juletre. Ja, hvis vi tar den fra hverandre. Og så er det, den vet dere. Brokkoli. Brokkoli. Og så er det den Edvard dyrker som vi tar. Kål. Hodekål. Og den her, hvordan ser den ut i fasong? Ser litt ut som en vanndråpe. Ja, men den er litt spist på toppen, så da er det en. Ja, det er en spisekål. Så det her er kålfamilien, liksom. Mm. Skal vi se bort på her? Det der er nepe. Det der er nepe. Det borteste der er nepe. Men vi kan se her. Her er... Mai. Er det mai? Nei. Det var... Purre. Og så er det vanlig løk. Og det her vet dere. Gulrot. Og så er det... Hodekål. Nei. Knutekål. Knutekål, ja. Og det der er? Rødbeten. Der er rødbeten. Rødbeten. Men det der er kålrot. Kålrot, ja. Og Arne, du visste hva det var? Ja, nepe. Det er nepe. Og det der er? Salat. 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 Der ser vi litt. Litt sur. Litt sur. Ja. Det er litt veldig. Og så her er det veldig gode tomater. De som har...